God morgen. Håper dere har hatt en så god natt som mulig. Kommet inn i en ny, litt regnete dag her hos meg i hvert fall. Men det kan jo være noe godt i det. For da blir jo snøen kanskje litt fortere borte, og så har vi snart vår. Jeg tror det er noe som flere av oss lengter etter her i Norge, å få litt vår, varmere tider og litt blomster og fugler igjen, ikke sant? Men i mellomtiden så får vi bare gjøre det beste ut av det, og i dag så skal vi ha en liten andakt sammen og fortsette studiet vårt i Esekiels bok. Så skal vi ha en bønn sammen først. Kjære Far i himmelen, jeg takker deg for muligheten til å være sammen og åpne ditt ord og se hva du har å si til oss der. Jeg ber om at du må bare lede tankene våre. Og du også må hjelpe meg til ikke å hoste for mye. Jeg takker deg for det at du har noen skjulte skatter til oss, kanskje som ikke jeg har tenkt på engang, som jeg ber om at du må grave opp ved din hellige ånd når vi studerer sammen. Og jeg ber også om at du må være nær hos alle de som hører på denne andakten. Du vet hva de skal oppleve i dag. Kjære Gud, det er så spennende hva du har i vente for oss. Jeg vet i hvert fall at min plan er at jeg skal ut på gata i Oslo og snakke med folk og dele ut bøker og sånn. Og ja, jeg ser frem til hva du har i vente. Og jeg vet ikke hva de vennene mine som hører på skal i dag, men jeg ber om at du må hjelpe dem til å se hvordan de kan vandre i dine ferdiglagte gjerninger. Og takk for det du elsker oss, og alle rundt oss, fordi du har lyst til å komme igjen snart. Og jeg ber om at du må hjelpe oss til å dele evangeliet med alle folkeslag, sånn at ditt rike kan komme snart, og at vi må gjøre det som et vitnesbyrd, Gud. Takk for at du vil være med oss nå, i Jesu navn. Amen. Ja, hvis du vil følge med i Bibelen, så kan du slå opp til Esekiels bok, det er jo det vi studerer her. Jeg bruker den her, Bibelen min er Bibelen Guds ord. Og dessverre så har jeg vært forkjølet en stund, så jeg må nok hoste litt innimellom, så det får du bare ta. Jeg kan liksom ikke bare trykke på mute-knappen, sånn som på Zoom. Men jeg skal hoste og harke litt, så det får bare bli som det blir. Men som jeg har jo bedt om at det ikke må bli for mye av det da. Så vi har kommet fram til vers 21. Og der leser vi noe interessant. Vi har jo studert om Esekiel, ikke sant, som stadig vekk får syne fra Gud, som blir fortalt at han er en vekter som ikke kan holde munnen sin tett, ikke sant? Han blir nødt til å forkynne det Gud sier han. Hvis ikke, så vil blodet av de her ugjerningene som skjer ligge på han, fordi han ikke har advart dem. Og så er det at vi hopper inn i vers 21, Esekiel 33, 21. I det 12. året av vårt fangenskap, i den 10. måneden, på den 5. dagen i måneden, skjedde det at en flyktning fra Jerusalem kom til meg og sa, byen er slått. Det er aldri noe gøy å høre det, ikke sant? Egentlig. Når man kommer fra et land, og så kommer det en flyktning og forteller at nå går det virkelig dårlig. Men jeg vil ikke tro at det var noen overraskelse for Esekiel. For Esekiel hadde jo observert og fått høre av Gud selv hvor ille det sto til med denne byen. For det var en by som Gud i utgangspunktet virkelig ønsket å beskytte. Det var en by som han hadde gitt til sitt folk, ikke sant? De skulle være et lys, og de skulle være salt i verden, men i stedet for å være det, så hadde de begynt med alt mulig annet rart. Og nå var de blitt ført som fanger i fangenskap. Og det gikk ille med denne byen. Så flyktningen kommer og sier, nå er byen virkelig slått. Og så er det et interessant vers her som jeg ikke tror jeg har tenkt over før, eller hvertfall kan jeg ikke huske at jeg har tenkt over det før. Og jeg har kanskje ikke fullt ut svaret på det heller, men vi kan kikke litt på det likevel. Når han får denne beskjeden, så står det her i vers 22 at Herrens hånd hadde kommet over meg kvelden før flyktningen kom. Han hadde åpnet min munn. Før han kom til meg om morgenen var min munn åpnet, og jeg var ikke lenger stum. Jeg kan ikke huske når vi har studert Esekiel så langt, det kan jo, det er noe jeg ikke husker. At vi har fått vite at Esekiel ble stum. Men her får vi altså vite at kvelden før denne flyktningen kom, så hadde Gud åpnet munnen hans fordi han hadde vært stum. Og det synes jeg er litt interessant, for det ser ut til å være et fenomen som har lett for å skje når man er i møte med guddommelig, helt klart himmelsk oppenbaring. For dere husker kanskje
Daniel, ikke sant? Han hadde jo mange syner fra Gud også. Og et av de versene som jeg tenkte på der, som vi kan kikke på i sammenheng med det her, det er Daniel kapittel 10. Da hadde Daniel også syner. Han fikk se engelen Gabriel, han fikk se menneskesønnen, ikke sant? Utrolig store scener, og hva skjedde med han da? Jo, vi kan kikke på vers 15. Der står det: da han hadde talt disse ordene til meg, altså denne himmelske budbæreren hadde talt ord til Daniel. Da han hadde talt disse ordene til meg, vendte jeg ansiktet mot jorden og ble målløs. Det er noe med denne himmelske åpenbarelsen som er så stor. Det står også at Daniel, han følte på et tidspunkt at han mistet all sin egen kraft, ikke sant? Det var så stort, det var så overveldende, dette møtet med det guddommelige, at det står han ble målløs. Men så står det da, i det neste verset, at se en som lignet et menneskenes barn rørte ved leppene mine. Da åpnet jeg munnen og talte, og så videre. Så det ser ikke ut som det er et helt sånn ukjent fenomen, det der med at når man møter det her guddommelige åpenbaringen, så blir man helt stum og lamslått. Dere husker også sikkert Paulus, ikke sant, som falt ned hesten på veien til Damaskus. Det står ikke at han ble stum, men det står at han ble blind, ikke sant? Og så etter hvert så åpnet Gud øynene hans igjen. Og så har vi jo den kjente historien som vi finner i Lukas kapittel 1, rundt vers 20, hvor Zakaria, faren til døperen Johannes, han var i tempelet. Og så kom det en engel til han og sa at kone hans, som var veldig gammel, skulle få en sønn, og så spør han hvordan kan dette skje, ikke sant? Tviler litt på det Gud har sagt. Og så er det at Gud sier at fordi du ikke trodde helt, så skal du være stum inntil barnet blir født. Og så er han stum inntil barnet blir født. Og det på en måte bare forsterker dette at det var en guddommelig åpenbarelse. Og så blir munnen hans åpnet igjen, ikke sant? Når barnet er født. Så det er noe fantastisk, noe stort, noe mektig ved disse her guddommelige åpenbarelsene. Og i Zakarias tilfelle var det jo fordi han tvilte, ikke sant? Det er ikke nødvendigvis det tilfellet her. For i Daniels tilfelle også så følte han at han liksom ble stum i det her store, fantastiske skuet som han så. Men det er interessant. Gud hadde åpnet hans munn igjen. Han kunne tale. Og hva var det han skulle tale? Nå var det en krisesituasjon, ikke sant? Det kommer en flyktning og sier det har gått helt galt i Jerusalem. Og så er det at munnen hans er åpnet, og han kan si noe. Kanskje ville man forvente at han skulle si, åh, det var synd. Stakkars dere. Det kan jo hende at han virkelig viste medfølelse til denne mannen også, jeg sier ikke det. Men budskapet han fikk fra Gud var faktisk ganske straight. Og det er ikke noe som bare kommer i løse lufta, for det her kommer jo etter en serie advarsler som vi har kikket på tidligere i Esekiels bok. Så vers 23 så står det: da kom Herrens ord til meg, og den lød slik: menneskesønn, de som bor i disse ruinene i landet Israel sier, Abraham var bare én, og han arvet landet, men vi er mange, landet er gitt oss til eiendom. Veldig interessant. Litt interessant i forbindelse med ting som skjer i dag også, uten at jeg skal gå inn i en politisk diskusjon om det. Men her er det noen som er i en by, som er fallen, som er i krig, ikke sant? Og så føler de fremdeles at fordi de har fått landet, så står det landet er gitt oss til eiendom. Abraham var bare én. Gud ga han landet. Og landet har gitt oss leien da. Men det er noe som er litt interessant der. Og som er en åndelig parallell til oss. For det at vi har også noen åndelige forfedre, ikke sant? Du og jeg, i den troen som vi er i, så har vi også noen åndelige store forfedre som sto opp og kjempet for sannhet og rett. Og vi har, ja, jeg bør ikke nevne navn her, men dere kan tenke dere selv. Noen av oss føler kanskje at jeg er i den rette menigheten, ikke sant? Jeg har heritage, heter det på engelsk. Jeg har hele denne linjen av trofaste mennesker som har gravet opp disse dyrebare sannhetene, ikke sant? Og jeg er en del av det her. Og så har vi kanskje lett for oss å sovne litt i det, ikke sant? For du skjønner det at, som du nok kanskje har lest selv, når du kikker på Det Nye Testamentet, så er det ikke helt siste gangen at noen begynner å snakke om Abraham som sin far. For det er når Jesus kom på arenaen, og han møtte disse menneskene som han anklaget for å være på feil veier, så kom de også med det argumentet. Vi har Abraham som far. Husker dere det?
Johannesevangeliet, spesielt Johannesevangeliet kapittel 8, så er det at Jesus har en alvorlig samtale med disse her som tror at de er så på riktig vei, ikke sant? Også, eller i hvert fall prøver å innbilde seg selv det. Og så er det at han sier til dem, dere skal kjenne sannheten, og sannheten skal sette dere fri. Det er et veldig kjent vers, faktisk. Det er Johannes 8,32. Dere skal kjenne sannheten, og sannheten skal sette dere fri. Hva sier de da? Jesus har et kjempetilbud til dem. Han er veien, sannheten og livet, og så sier han, dere skal få lov til å kjenne denne sannheten, og sannheten skal sette dere fri. Hva sier de da? De sier i vers 33, Johannes 8,33. Da svarte de ham, vi er Abrahams slekt, og har aldri vært slaver under noen. Hvordan kan du si dere skal bli fri? Vi tilhører jo Abraham. Vi er Abrahams barn. Nærmest som de sier, sannheten tilhører jo oss allerede. Vi er jo Abrahams barn. Og så sier Jesus, sannelig sier jeg dere, den som gjør synd, er syndens slave. Slaven blir ikke huset til alltid, sønnen blir der til alltid. Hvis sønnen får satt dere fri, da blir dere virkelig fri. Kan du se hva Jesus prøver å si her? Han prøver å si, ikke pek på slektskapet ditt. Ikke pek på menighetsprotokollen, der hvor du er en del av, ikke sant? Ikke tro at det er det som frelser deg til slutt. Om du har et navn av et eller annet, så er det ikke det. Det er det å kjenne sannheten som gjør fri. Og sannheten er i direkte kontrast til et liv i synd. For hvis du treller under synden, så er du syndens slave. Og da kan du ha samme navn du vil, ikke sant? Han er faktisk ganske direkte som han går videre her. Han, i vers 39, så står det, da svarte han og sa til dem, Abraham er vår far. Da svarte de og sa til dem, Abraham er vår far. Jesus sa til dem, hvis dere var Abrahams barn, ville dere gjort Abrahams gjerninger. Er ikke det fantastisk? Hvis dere er Abrahams barn, så ville dere gjort Abrahams gjerninger. Og vet du hva? Det bringer oss da selvfølgelig tilbake til det kapittelet som vi er i. Disse som sier at Abraham som var bare én, han arvet landet, men vi er mange, landet har gitt oss til eiendom. Og så er det at Esekiel svarer dem på Guds ord, med den munnen som Gud har åpnet. Derfor skal du si til dem, så sier Herren Gud, dere spiser kjøtt med blod i. Ja, hva var problemet med det, med å spise kjøttet med blod i? Jo, det hadde blitt veldig tydelig fortalt. Det som var sagt til dem, det var at livet er i blodet. Og faktisk, det er flere tekster, men jeg har skrevet den her, 3. Mosebok 7, 26 og 27. Du kan kikke på det selv, det er en av de klare instruksene de hadde fått. De skulle ikke spise kjøtt med blod i. Og jeg vet ikke om hvor mye du er klar over det, men faktisk til og med i Det nye testamentet så står det ganske klart. Det var en av de tingene som hedningene fikk vite veldig klart, at de skulle ikke spise kjøtt med blod i. Så det er egentlig noe som gjelder oss i dag også. Jeg har valgt å ikke spise kjøtt i det hele tatt. Jeg synes det er fantastisk, ikke sant? Men hvis man først spiser kjøtt, så skal det ikke være blod i det. Og det er ganske gode helsegrunner til også. Men det står her, dere spiser kjøtt med blod i. Og dere løfter blikket mot deres avguder og utøser blod. Skulle da landet være deres eiendom? Det er ikke nok med et stempel. Det er ikke nok med et fint navn. Det er ikke nok med gode forfedre. Nei! Det står det at for skjønn frigjort dere, deg, meg, da blir vi virkelig fri, ikke sant? Det er et personlig forhold til Gud som vi trenger å ha. Og så står det i vers 26, dere stoler på deres sverd. Dere utfører styggdommer, og enhver gjør sin nestes kone uren. Skulle da landet være deres eiendom? Vi må slutte å stole på oss selv. Vi må slutte å tro at vi kan leve et liv i synd og hor og hva noe ellers som er nevnt her, ikke sant? Og så er likevel liksom bare åke på skinner inn fordi det er riktig navn på toget, liksom. Det er ikke sånn det er. Så sier Herren, vers 27, si til dem dette. Så sier Herren Gud, så sant jeg lever, sannelig, den som er i ruinen skal falle for sverdet. Den som er ute på åpen mark skal jeg overgi til villdyrene for å fortæres. De som er i festningen og hulene skal dø av pest. For jeg legger landet øde, jeg skal gjøre det til en ørken. Det skal bli slutt på hennes stolthet, det er veldig viktig, stolthet og styrke, og Israels fjell skal bli øde, så ingen kan dra gjennom det. Da skal de kjenne at jeg er Herren, når jeg har lagt landet øde og gjort det til en ørken på grunn av alle deres styggedommer.
dem som de har gjort. Det var ikke Guds ønske, det her, ikke sant? Han ønsket at de skulle være lys og salt i verden. Han hadde sagt det i 5. Mosebok, kapittel 28, at hvis dere vandrer etter mine veier og verger å følge meg, så vil jeg gi dere utrolig velsignelse. De skulle være et lys. Men så hadde han også sagt at hvis dere velger å ikke følge meg, så vil det følge noen forbannelser. Så selv i det her, så var Gud trofast mot det han hadde lovt. Og så kommer det noe veldig interessant her, som gjenspeiler litt det som jeg har valgt som titel for studiet vårt i dag. Vi leser fra vers 30. Og du, menneskesønn, ditt folks barn snakker sammen om deg ved murene og dørene til husene. De snakker til hverandre, den ene sier til den andre, kom og hør fra Herren. Var ikke det bra da? At de sto rundt om husene og snakket om at de ville komme og høre fra Herren og besøke profeten. Var ikke det fint? Skal vi se. Vers 31. Så kommer de til deg, som når folket kommer sammen. De sitter framfor deg som mitt folk, og de hører dine ord. Er ikke det fint da? At de kom og satt rundt han og hørte hans ord? Det høres jo veldig fint ut, ikke sant? Men så står det bare komma, så står det, men de gjør ikke etter dem. Og så kommer titelen som jeg har valgt til titel for andakten min her. For med sin munn taler de med stor kjærlighet, og deres hjerte jager etter urett vinning. Se, du er for dem som en kjærlighetssang, fra en som har en vakker røst, som er god til å spille på et instrument. For de hører dine ord, men de gjør ikke etter dem. Når dette kommer, sannelig, det skal komme, da skal de erkjenne at en profet har vært iblant dem. Wow, jeg synes det her er veldig interessant. For der er vi i fare for å gjøre akkurat det samme. Du vet, en kjærlighetssang, ikke sant? Den er så vakker og fin å høre på. Sånn kan man i hvert fall føle det. Og så sitter man der i salen, og så hører man bare på det. Så hører man bare på det. Og vet du hva? Det er mange ganger det vi gjør, som kaller oss Guds folk også. Vi går kanskje til kirka fordi at det føles godt. Da har vi liksom vært der og gjort det riktig, ikke sant? Og så var det en fin tale. Ja, det var en fin tale. Tusen takk for en fin tale, ikke sant? Og så, ja, det var en fin sang der. Ja, det var deilig å være i kirka i dag, ikke sant? Og det er ikke noe galt det med en fin tale og en fin sang. Men kanskje litt etterpå så spør noen, ja, hva var det talen var om da? Nei, det var en fin tale, ikke sant? Det var en fin tale. Ja, hva var det de sang om da? Ja, det var en fin sang. Og så sitter vi og så går vi gjennom de der motions, bevegelsene som det er i det religiøse livet, ikke sant? Og føler på en måte godt ved å komme, sitte og høre. Og ja, selv mennesker i Norge i dag som ikke er så veldig kristne, man føler liksom godt å komme i kirka til jul, ikke sant? Og bare sitte og høre. 17. mai, det er liksom en tradisjon, man går der. Og selvfølgelig kan Gud bruke de anledningene. Når vi kommer, så kan han bruke det til å nå oss, ikke sant? Så det er jo det som, Gud er jo fantastisk, han prøver å vende alt til det beste, ikke sant? Men jeg tror det Gud prøver å si til oss er at jeg er ikke bare underholdning. Jeg har et kall til deg. Når du kommer til meg, så kom til meg og søk meg av hele ditt hjerte. For det står i Bibelen at når vi søker Gud av hele vårt hjerte, så skal vi finne ham. Og han har så mye godt i vente for oss. Han har et sånn spennende liv i vente for oss. Han ønsker å forandre oss innvendig, sånn at vi kan få de fantastiske opplevelsene det er å leve for han, ikke sant? Men hvis vi bare sitter og hører på og går igjennom kjærlighetssangen, ikke sant? Hvis vi bare sitter og hører på det og snakker om det og sånne ting, og så det ikke får noen konsekvenser i livet vårt. Hvis det ikke gjør sånn at vi begynner å få avsky for synden, for det står at Jesus sa at den som gjør synd er syndens trell. Hvis sønnen får gjort dere fri, der blir dere virkelig fri. Så han prøver liksom å... Det står også det at den hellige han skal overbevise om synd og rettferdighet og dom, ikke sant? Og det er det han prøver å gjøre. Han prøver å overbevise oss om hvor vi er og hvor vi kan komme hen. Og det er jo egentlig mye av det handler om. Så når vi søker Gud, så ønsker han at vi skal finne ham. Men det er kjempeviktig at vi ikke bare sitter der og tenker la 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 la, ikke sant? Og så går vi ut igjen som om ingenting har skjedd. La oss når vi går til Guds ord, når vi hører en sang, når vi hører en tale,
La oss tenke. Sier Gud noe til meg i dag her? Er det noe jeg trenger å handle på her? Og det er det helt sikkert. Fordi at hvis vi kikker rundt oss i dag, både i menigheten og i verden, så er det så mye som har kommet skjevt ut. Det er så mye som trengs å rettes på. For hvis vi kikker på hva de gjorde, ikke sant? Spiser kjøtt med blod i, avguder, utøser blod, hor, stole på sverdet sitt. Vet du hva, hvis Gud skulle lage en liste av menighetene våre i dag, så tror jeg den kunne bli enda lenger, ikke sant? Så vi også trenger en reform. Vi trenger ikke bare komme for å høre på en kjærlighetssang, men for å la Gud tale til våre hjerter, ruske opp. Fordi hvis sønnen får gjort oss fri, og hva er det han skal gjøre oss fri fra synden, så blir vi virkelig fri. Så la oss ta det her budskapet til hjertet. La oss søke Gud. Ikke for å høre bare på en kjærlighetssang, ikke bare for å føle noe godt. Det er fint å føle noe godt også, ikke sant? Men vet du hva som føles godt? Det er å bli satt fri fra synd, og satt fri til å tjene Gud. Og satt fri til å gå ut og bringe dette budskapet til andre. Det er det som virkelig føles godt når alt kommer til alt. Så må Gud hjelpe oss å ikke sette hesten foran vogna, men å komme til Gud for å søke han, og for å la han ta bort alt som kan hindre det som er til sann glede og lykke. Skal vi slutte sammen med en liten bønn? Kjære Far i himmelen, vi takker deg for at du er så glad i oss, at du advarer oss mot sånn, om jeg skal kalle det søtsuppekristendom, hvor vi bare har lyst til å sitte og la ting føles godt og ikke handle på det. Jeg takker deg, Gud, for det at du sier det så klart til oss, med så klare ord, fordi du er så glad i oss. Jeg takker deg for det at du ønsker oss til å komme til deg som er veien, sannheten og livet. At du ønsker å overbevise oss om hva som kan være synd i våre liv, sånn at vi kan få lov til å legge det på sønnen som kan gjøre oss fri, sånn at vi kan bli glad, sånn at vi kan gå ut og være dine vitner. Jeg ber om at du må hjelpe oss her, og at du må hjelpe oss til å se kjærligheten i dine advarsler. Det takker jeg deg for i Jesu navn. Amen. Takk til dere som har vært med meg så langt, og til dere som blir med i løpet av uka. Så må Gud velsigne dere, og vi ses.